Jeg skal ta på han med hjelmen. Ja, hvis du trekker det han til, så tar jeg den andre. Åh, det ble motsatt. Ja, han ene er ute i hvert fall. Det gjorde han her også, tenkte jeg sånn. Du bare der pushet han så sinnssykt langt opp. Hele gjengen kommer opp igjen. Ja, kommer nå. Skal jeg ha den kodamaen her, så jeg slipper å ta den en gang til. Hva da? Kodamaen her nede. Ah, jeg gjemte seg, ja. Du sto den under veien. Slo den, skjønner du. Ja. Men jeg bare... Jeg trykker fækken da. Klaska den. Ok. Er det en kodama her borte også? Nei, ja, han er på andre siden. Ah. Åh, jeg ble så liten. Ok, jeg ble rage. Åh! Oh. Du synes du var en liten en, det. I forhold til den andre. Ligger ned. Faen, hvor er jeg glad for. Åh, oh, jeg yeah. Oh, herlig. Får jeg fly litt, da? Ja, vi er her. Oi, oi! Hitt den! Oi, siste her i det. God damme. Flere små. Atja! Hille her! Prøver! Nå er det ikke å bruke gavlen, spør du. Nei, ikke igjen da. Snart. Hopp, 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 hopp. Epik! Oh. Da må jeg se hvor tung den egentlig var. Hva er det jeg henter? Den er tung. Det er jo en her også, et eller annet. Den er ikke så tung, men jeg får ikke brukt den, for jeg har ikke nok constitution. Jeg hadde ikke nok strength på den jeg fikk. Ja, det er vel den. Hva? På damen. Men hvor er det? Det var en tid, eller hvor det større? Var det ikke han spiket det ut, eller? Nei, det var det ikke, det var Marius. Bare spik på han der, ja. Don't drag us into this, we have lost everything. Don't drag us into this, we have lost everything. Var det en som sitter med? Ok. Du får jo en ting av nå, da. Nei, gjør det da. Mange ganger må du snakke med han, da. Nei, du skal få han igjen med en gang. Det er planen, altså, det var sikkert når jeg fikk den, at du fikk den andre. Nei, ta faen. Han sa bare én ting i hvert fall, så. Don't drag me into this. Ja, hva dumme. Ja, nå kommer det også en bakom. Hva så hans? Åh, oh shit! To, plutselig! Det har vært to hele tiden, du vet det! Ja, jeg rygget inn da, så hadde jeg to stykker på meg. Ja, da begynner jeg nokre dem tilbake så langt da. Ja, så burde du ikke prøve å slå dem, vet du. Kodama, jeg bare vender, sånn, vet
Ja, helst ikke slå dem. Det... Marius, se her oppe. Hva er det? Er du ok? Hva er det for da? Det hjelper. Litt sånn. Stroke! Stroke du på. Nei, jeg får katten igjen. Stroke the pussy. Why do I feel so weak? Is it a strange darkness? Ja, nesten. Vent, ta det med ro her først. Jeg vil helst ha han til vei der alene, så vi tar på han andre. Should you use certain skills to shatter their body? The source of their key. Jeg skal prøve å ikke knocke den inn. Han er for lenger ut, så jeg knocker den bare tilbake, hvis jeg hadde... Jeg vet ikke han vil hjelpe meg. Da blir det han, da. Så tenker jeg... Ja, vi har jo også... Jeg har en liten den her. Men han på toppen her, han er fordømt ape. Vi alle har jo mulighet til å bruke denne Guardian-spiriten vår. Tenker vi til å gjøre det bare for å få drept den, så vi sikre på at vi får neste checkpoint. En av stabber, så det jo tilbake igjen. Du sa trekant og runding? Ja. Hva er svaret? Ja. Ok. Åh! Nei, da så... Jeg vet ikke om det dabba. Så kommer jeg ut da, nå? Jeg går ut etterpå, så snart sier jeg det er ferdig. Ja, så bare ned og drepe den siste. Scout og Escort, det er jo lei. Åh, selvfølgelig hopper jeg da. Og selvfølgelig er det en epic der oppe. Ja, det var. Ja, 8 elixirer da. Det er maksen, da. Kan vi ta en søk på den? Kodama Bazaar! Hva har de... ...tilby? De har bomber. Hva er dette for da? Har jeg bomber? Nei, spør du det. Make an offering. Jeg låser den kusarigamaen der. Alt annet. Offer. Yes. Da må vi bare ta her. Bør. Ta solo. Hva er det du gjorde for noe? Hva er det jeg skal? Jeg bare solgte. Eller make an offering for å få noen bomber, så jeg kan få dexterity, eller få ninjutsu min level opp. Der.
åpne opp for sånn. Jeg skal ta den her. Hør han. Det var siste kodama. Jeg bytter våpen. Har jeg gang til å levele opp? Ja, ja. Har du gjort det, Sjønnes? Jeg har levele opp, ja. Jeg skal hjem på den, så... Snart får jeg skill points for de fire jobben jeg har igjen, så får jeg det. Herlig. Hva synes du kunne ha med henne? Hva? Har det blitt transport også, Tommy, da? Ja, men du vet jo da det er ferdig uansett, så... Samme som vi drukket i sted, bare en annen variant. Litt mer dritsomt.
Phew, that was a close one. Any longer and it might have been too late for you. Wow! Well, I'll be! Come on, grab what loot you can and get over here. Åh, da begynner det å bli mye her. Ja, så går vi gjennom gearet etterpå, ja. Bare... Jeg skal bare sette på hovedmålen. Så da går for den, ja. Mhm? Ja, jeg glemte at jeg måtte snakke med mannen. Ja, den er ute på hovedmenyen nå igjen uansett, så det er ikke noe... Jeg vet ikke, jeg kan sette deg for å vengere nå. Hey! You're gonna be all day? Hurry up and come here! I've been waiting for you. You, read the letter, right? I'm Tokichiro. And you are? Hide. All right. I'll call you Hide. Got a nice ring to it. Fick en monkey. I rely on my wits, peddling spirit stones for a living. Then at some point, a monkey became my guide. You may be a demon that slays its own kin, but the soul within you is unmistakably human. Something tells me the two of us will make a good team. A reprobate and a part yokai. Will you walk this path with me? Let's head up in the world. Follow our dreams. So, what'll it be? Come on, you got no place to be. Tag along. You showed that thing who's boss. What? You take a vow of silence? Ah, sorry, I'm sorry. You sure you've got your reasons? Nioh. Nioh, take a dog, huh? Nioh, too. Så jeg tar continue den banden. Continue. Ahem.
Hvor har jeg satt på meg de der soul coresene? Du satt på deg på shrine. Ja, jeg holder på å gå igjen. Ja, ja, jeg også. Bare... Var ikke noe mer der. Den jeg skal ha. Ja, jeg ser faktisk vi må ut for å se en video. Hæ? Ja, jeg har bare ett oppdrag å velge med, det er det vi har tatt. Vi må ut og se på video. Ja. The spirit stones I'm looking for are very powerful. They're called Amrita in other countries. Apparently, they can even turn the tide of war.
The thing is, power is everything in an age of war. That means every time a new war breaks out, these stones sell like hotcakes. Problem is, a man's got to deal with yokai and bandits. All kinds of things out to get you. That's why I was, you know, looking for a real tough type to travel with. Someone like you. I've got a good customer I want to go and see first, yeah? You'll come with me, won't you, Hiddy? Har du lagd dem, eller? Jeg har lagd. Hurry up, Hiddy! Grab the spirit stones. Let's get out of here. I'll be waiting here. If you can grab a lot of food. If you're in trouble, this might come in useful. I'll go to find water, isn't it? This place smells so bad. Let's not stay here a second. Det mener jeg der, hold på å drepe meg sånn at. This place smells so bad. Ja, vel? Ja, jeg fikk opp en melding at jeg fikk lute av noe. Ja. Ja. Hva var det for noe, egentlig? Du fikk av han. Han, vet du noe. Vent på sånn. Men på grunn av den itemen, så fikk jeg ikke gjort noe. Det.